Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du går og ser på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Vi legger ut nye videoer hver uke. Sjekk beskrivelsen under videoen. Beskrivelsen nedenfor får lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Du finner alle linker i beskrivelsen.
oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. Sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.